Okay. Så jag tänkte vi skulle ta en voiceover igen. Detta är då tredje stävne till tro. Fortsatt let's se 3. Jag kände han var väldigt fin på uppvärmning och rolig, lydig, avbalanserad. Och så för det stävne här så hade jag bestämt mig för att ri han mycket högre upp I nacken. Rett og slett fordi at det virker som det det dommeren vil ha. Jeg ikke helt enig at en ung hest eller rillette burde måtte gå sånn, men det noe annen sak. Ja, så på innridning av volt fikk vi 7. På den volta her fikk vi 5, med kommentaren fin takt, men stor. Det la jeg ikke merke til en rei, for å være ærlig, men det ser jo kanskje litt stor ut. Travøkninger har vi fortsatt ikke. Han går egentlig bare litt fortere. Så der fikk vi 6. Ønsker tydeligere forskjell, men pen linje. Så det var jo hyggelig da. Det jeg opptatt av da når jeg rir kontroll, spesielt I Let's See, og siden dette de første stevnene han går, jo at han skal få en god opplevelse. Og så vil jeg at han skal komme ut I hjørnene, holde balansen sin, holde tempo, ja, helt basic ting egentlig. På volta fikk vi 6, og vende gjennom med mellomskritt fikk vi også 6, med fin overgang, vis mer skritt. Og på den skrittedelen så har jeg fortsatt, holdt jeg på å si, litt traumer etter å ha konkurrert en mur for mange år siden, med at han kunne ikke røre I skritt uten at han da kunne få taktfeil, for han var jo mye mer spent enn det troll Så det må jeg ta med meg. Jeg kan ri mer skritt. Ri mer når vi skritter. Serpentinene fikk vi 7. Jeg var egentlig ganske fornøyd med de. Synes skiftingen fra høyre bue til venstre bue kanskje kunne vært enda smudere. Overgang til skritt var ganske bra. Den fikk vi 7 på. Og så fra de to forrige stevnene som han har gått da, så har jeg jo lært at I skritt så tror han at da kan han konsentrere seg litt mer om alle andre hestene rundt, og han jo tross alt fortsatt en hingst. Han en veldig rolig og chill hingst, men å gå og rope på de andre hestene og miste fokuset, det jo ikke alltid så heldig da. Det blir gjerne liksom litt ubalanse og ja, litt ukonsentrasjon på meg. Så jeg jobbet litt mer med det på oppvarmingen, at han skulle kunne skritte og holde fokus på meg. Og det synes jeg hjalp. Så på fritt skritt så fikk vi 8. Og det jeg veldig fornøyd med, for jeg mener han kan skritte til en 8, og det har vi jo nå fått da på 2 stevner, vi har fått 8 på skritt. Ta opp tøylene og mellomskritt, som vi gjør nå, fikk vi også 8 på. Det var jeg ekstra på. Når jeg skritter her også, så jeg bare veldig nøye på at vi skal enda mer ut I hjørnet enn det vi klarer til trav, for å vise at han holder balansen. Og myk og smidig til å bøye seg rundt innvendig skjenkel. Feilgala opp. Rettet det opp veldig fort. Så den fikk vi 4 på. Og der ble jeg litt skuffet av meg selv, for jeg kjente at vi fikk feilgala opp egentlig bare fordi at jeg glemte å bruke litt tid på å sørge for at han var på utvendig tøyle. Så en liten sånn oppgitt sukk til meg selv der. Fortsetter å ri, tenker, ja, ja, da... Da gjorde jeg feil da, så sånn gikk det. Galoppvolta fikk vi 7 på. Arbeidsgaloppen 7. Vende igjennom med forlenging av steg I galopp der, fikk vi 8 faktisk. Det første gangen jeg har fått 8 på galopp. På slutten så hadde jeg bommet litt på bokstaven. Så du ser at jeg liksom ber dem å flytte seg over for å treffe P ordentlig. Og da slangen seg litt sidelengs. Det virket ikke som, unnskyld. Om dommeren brydde seg om det, så det var jeg jo heldig. Der fikk vi riktig galopp, så jeg var overlykkelig. Dommeren var ikke like lykkelig. Jeg fikk en 6er med kommentaren pen, litt tidlig fatning.
Så det greit nok. Jeg var bare nervøs for at hvis vi fattet feil igjen, så måtte jeg ha tid til å rette det opp. På selve galoppen fikk vi 8 faktisk, med kommentaren god takt og flyt. Veldig fornøyd med det. Overgangen til arbeidstrav, 6. Og opp midtlinja fikk vi 7. Også på gangarter 7, hestens løsgjorthet og kontaktebitte 7, riktig bruk av banens veier 7, og rytterens balanse og sits 7.